For det første så har vi en kulturplattform som vi kaller for LIV. Og det står for ledelse, verdier og etikk i Norconsult. Og innenfor den kulturplattformen så gjør vi spesielle ting knyttet opp mot sosialt ansvar og samfunnsansvar. Og så har vi egentlig følt litt på at det, som en så stor arbeidsgiver i Sandvika, vi er jo 950 medarbeidere i Sandvika, så tenker vi at vi ønsker å gjøre noe litt ekstra for den nærregionen som vi er i. Og i den sammenheng så fikk vi høre om Stabæk sitt Del Drømmen-initiativ. Og det er som hånd i hanske med det vi ønsker å være en del av. Så når vi fikk anledning til det og samarbeide med Stabæk, eller være med Stabæk på å få lov til å bidra inn i Del Drømmen-satsningen deres, så er vi veldig, veldig takknemlige for det. Hvorfor ser dere verdien av å være med i Del Drømmen-prosjektet? Det er jo utrolig mange flotte initiativer innenfor den paraplyen, for å kalle det. Og helt konkret så var det et hjertebarn som Norconsult har allerede, som heter MOT, organisasjonen MOT, som vi har samarbeidet med i flere år, og som vi bruker veldig aktivt i vår egen kulturbygging. Og da det også var en del av initiativene til Infodel Drømmen, så var vi helt sikre på at dette var en god match. I tillegg til MOT så er det jo flere andre flotte initiativer innenfor Del Drømmen-paraplyen, som for eksempel Vivil, barnevernet, gatelaget, mye annet som støtter veldig opp under det som Norconsult ønsker å være en del av gjennom de verdiene og den kulturen vi ønsker å stå for, også internt i vår egen bedriftskultur. Jon Inge Høyland, en ny avtale er signert med Norconsult. De blir Del Drømmen-partner. Hvor glad er vi for det? Ja, vi er kjempeglade for det. Vi er jo veldig stolte av samfunnsengasjementet vårt og Del Drømmen. Og det er klart at det er veldig stas at vi får en så stor og flott bedrift som ønsker å støtte opp om vårt samfunnsansvar i Asker og Bærum. Så det sitter, ja. Hva innebærer dette for oss? Det innebærer at vi får støtte av de til å fortsette å ta et ansvar i samfunnet med alle de prosjektene som vi har under Del Drømmen. Og vi er avhengig av å få hjelp av næringslivet og setter stor pris på at Norconsult tar den rollen.